Jakob Schille kom inn, det var ikke mange minutter igjen, men du rakk deg å gjøre noe foran mål, Jakob. Du må beskrive den skåringen din. Nei, jo, det var hardt spilt gjennom, og så merket jeg det ganske god tid, og så gikk jeg så nærme, og så ringet jeg keeperen og satt den. Ja, både gutter og sjefstrener Bjørne Kristoffersen og Arie Tronseth, avlagstrener, men ikke at det var for litt dem som har lært deg det du gjorde alene med keeper der? Nei, det... Jeg var jo sikkert nesten 10 år på Remra før jeg kom hit, og det lærer jo å plukke opp ting når jeg på banen og ja. Sånn der. Vi driver med avlaget en god del nå på trening, og hvordan synes du det går? Nei, jeg synes det går greit. Det er bra nivå på en klubb som ligger i 3. divisjon. Og jeg føler at jeg har, korte tid jeg har vært med, så jeg føler at jeg har lært mye og kanskje utviklet meg litt. Artig med et mål. Ja, jeg er kjempeferdig.